I løpet av sommeren skal vi gå gjennom bigårdsarbeid for varotolerante bier. Og i dag så har vi, altså, som nå har disse stått uten noen som helst stell fra tidlig april. Det eneste vi har gjort med dem inntil nå er å skifte bombrett så at de skulle slippe å gå med lik rundt beina når de går ut. Så vi skal se på sånn som yngelleie og lære litt om det. Vi skal prøve å se på om de har varroa, altså sånn defekt vingesyndrom, sånne ting som vi må se etter. Vi må se på yngelleie, hvordan det er konstruert, om det er bra. Sette inn byggevoks der vi trenger det, sette på skattekasser hvis vi trenger det. Så da er det bare å gå i gang med å jobbe. Nå skal vi gå ned i yngelleie. Det første vi gjør, bare for å si fra at vi er her, så legger vi på litt røyk. Sånn. Hva ser jeg etter? Jo, prosjekt 1. Nå ser jeg at det er en hvitmerket dronning. Hun går der. Ser vi en hvitmerket dronning. Ser jo veldig tilforlatelig bra ut. Rolig og harmonisk. Det neste, altså nå ser jeg etter hvordan yngelen er lagt. Her har vi fullt av egg og larver på to sider. Den der liker vi ikke. Den er ikke noe fin å ha sånn. Ta vekk den. En annen ting jeg ser etter på hver eneste tavle nå, det er om de har yngel eller unge bier som har kommet ut. Yngel får jeg jo ikke sett, men unge bier som har kommet ut med defekte vinger. Det er negativt i forhold til varroaen. Det kan være defekt vingesyndrom, virus. Men i de aller fleste tilfellene så er det nedkjølt yngelleie i den siste stadiet før kryping. Hvis vi da går videre i yngelleie, kan du se på yngelleie, hvordan yngelleie er konstruert. Nå er det ikke så typisk på den her, men du ser, altså hvis vi tar, ser her har vi en del med fôr. Ser vi på bakersida, så har vi tilsvarende del med fôr her. Biene, de legger, altså dronninga legger konsekvent egg på en sida, så går det over på andre sida og legger egg sånn at de er nærmest like jevngamle. Det gjør at vi får et mønster. Hvis vi ser her, så er det et mønster som går sånn. De har krøpet nå. Hvis vi ser på bakersiden, så har vi tilsvarende mønster som har krøpet her. Er det den siden her som er den motsvarende siden som speiler seg mot den. De bygger alltid, speiler alltid det de bygger. Så hvilken nytte kan vi ha det? Jo, da ser vi, når vi skal sette inn byggevoks på våren, på kuber som ikke er fullt utviklet, så setter vi det mellom to tavler som er godt utviklet med yngel, godt utviklet med forseglet yngel. Det blir flatt, og de bygger pent imot. Setter vi de mellom to tavlesider med droningel, så vil de bygge også ujevnt på motsvarende side, slik som droningelen ligger. Så det er en ting som vi må lære. Nå er den klar. Nå kan den stå i, må vi se, nå hadde den 1, 2, 3, 4, 5 tavler delvis besatt med yngel. De har en, må vi se, 18-20 000 nye bier på vei fram. Og de vil krype innen 18 dager, det vil si at da skal de ha full skattekasse med bier. Sett ikke på for tidlig. Det skal sitte så trangt som mulig for å få utnyttet varmen i kube. Nå går de ned, og det første jeg gjør da, det er ta vekk. Gjør det sånn. Benytte anledningen til å gå over. Skrape, selv om det nesten ikke er voks. Er det mye honning som jeg kommer til å skrape, sånn at det renner nedover rammelistene, så lar jeg det være. For å jobbe videre nå, så kan vi ikke ta opp den bakerste. Det blir for vanskelig. Nå skal vi også ha på ny kasse. Vi må ha på en kasse ekstra. Da må vi løfte opp en yngeltavle. Nå skal vi ha en tavle fra den opp hit, med forseglet eller med yngel.
går igjennom, presser de litt fra hverandre så de ikke, drar tavlesidene mot hverandre når vi drar det opp. Forsiktig løfter. Du ser han har bygd javnt pent på to sider. Den har legger, her er det åpent, her ligger det forseglet yngel, her ligger det fôr. Det jeg også ser etter, det er fôrplassering. De skal ha fôr i ytterkant rundt yngeleie. Kan si hvis det ikke ligger fôr i ytterkant, så er de på vei til å sulte. Den tavla her, sånn, den flytter jeg opp i etasjen over. Så jeg tar og rister av biene for å være sikker på at dronninga ikke sitter der, og så ser jeg over en gang til. Hvis det nå hadde vært defekt yngel, nei, defekt vingesyndrom hos de her, så hadde jeg sett det på de små her, som sitter igjen her. Så det er mange nykrøpende bier. De som ikke har vinger, de er veldig forsiktige med å ville slippe taket, så de klorer seg som regel fast. Over hit setter den som nummer tre. Det har ikke noe med plassering av yngel og sånn å gjøre. Det er rett og slett for at jeg skal huske hvor den står igjen. Setter ned byggevoksen imellom to pent utbygde, med rikelig med yngel. Sånn. Sånn. Legger den til ski. Får litt plass å jobbe på. Skal vi ned i bånden og titte på yngeleien. Ta ikke av toppdekselbrettet først. La det sitte på for å holde biene nede roligere. Så tar vi dem opp, forsiktig. Tipper over på nabotaket. La dem stå sånn. Nå går biene inn i kassa her og blir borte. Nå slipper vi å stresse dem. Nå går vi ned i bånd. Den kuben her har stått med skattekasse i snart 14 dager. Sånn, nå har vi gjort det rent på toppen. Nå kan vi begynne å jobbe. Da skal vi ta og presse sammen. Prøver å få til et lite rom så vi ikke ødelegger. Løfte forsiktig. Første kontroll av yngleie. Ser fôrplassering. Ser bra ut. Litt fôr som er forseglet her fra i fjor antagelig. Tilsvarende på motsvarende side, yngel. Mange bier som har krøpet. Det ser veldig bra ut. Ikke noen bier med defekt vingesyndrom. Forsiktig tilbake på plass. Sånn. Røyker den bort fra kanten. Setter dronninggitteret tilbake på plass. Forsiktig. Ingen døde bier. Skal vi ha tilbake skattekassa. Så. Når skattekassa er tilbake på plass, så går vi over. Da kan vi ta, hvis vi vil, så kan vi se nedi nå. Ikke før nå. Vi skal ikke forstyrre de biene her, for det er nok så mange bier oppi her som ville vært i lufta hvis vi begynte å jobbe der. Hva slags honning det er som kommer nå, det er ikke godt å si, for vi har ingen stor løvtannblomstring enda. Men jeg ser noe pollenkorn inni her. Sånn, nå får dere stå i ro. Her har vi en tavle som vi kan se på, som har litt problem. Så problemet her er ikke bier, det er pollenblokkering. Ser her er det fullt av pollen av forskjellige varianter. Det er noe lys der som er pollen fra rødhyll, som er enormt mye rundt her. Det vi har her, de store knoppene her som er her og her, her og her og her og her, det er dronebygg. Pollenblokkering er ikke bra. Dronninga har ikke plass til å legge egg i den tavla her. Det er ingen nødvendighet med noe pollenerstatning. De har ikke bruk for pollen før de begynner å legge egg og har yngel. Sett den rolig tilbake, prøv å finne en annen vi kan løfte opp. Den så bedre ut. Her har vi ikke, her er ikke blokkering. Disse har også nå gått med droner imot de andre. Vi har sett på, der var det ikke mye droner. For å flytte den over, skal vi ha den over i
nabokassa, så vi får satt ned I byggevoks. Rister av biene, ikke dronninga følger over I skattekassa, sånn. Nå kan vi se, nå har vi ingen bier her. Tilbake med byggevoks I stedet mellom to pent utbygde tavler. På med dronninggitter. På med skattekasse. Da var den klar. Nå skal den stå I 14 dager og så ha svermekontroll.